Hei, nå skal vi forsøke å installere WordPress på en CentOS-maskin. Og da googler vi opp WordPress download på en nettleser, og da får vi opp dette her valgene på denne lista over mulige nedlastingsfelt. Og det er en norsk versjon vi skal ha av WordPress nå, så her har vi fått en lenke til det. Så vi klikker på den, får opp det her og laster ned en zip-fil med WordPress som vi kan installere på serveren. Og så snart den er lastet ned, så klikker vi på den zip-fila, får opp dette her utpakkingsprogrammet som pakker ut da zip-fila på serveren. Og her har jeg laget en lenke i Explorer, utforskeren, ved hjelp av Samba på CentOS, som da kan lagre hele WordPress programmene da. Og det er spesielt en WP2-mappe her, jeg har tenkt å bruke til den, så da klikker jeg på den, og så pakkes det ut der. Nå er det sånn at den zip-fila har en WordPress-mappe som den har lagret på internt der. Så det blir jo med installasjon, så det blir med i den URL-adressen for nettsida for det her da. Det får våge seg akkurat nå i denne presentasjonen. Da er det en greie, og da fjerner vi denne utpakkingsprogrammet. Og da skal vi se om vi kan få kontakt med installasjonen, og det får vi her. Nå er det sånn at hvis vi fortsetter her, så er det spørsmål om database og sånt nå. Og det er ikke alltid at WordPress greier å installere det. Så vi må ha en tilgang til serveren for å fortsette der. Så det er ikke, ja, vi får da et problem med å velge database. Og da må vi gå på en SSH-klient. Jeg bruker da Bitwise SSH-klient, og så kommer inn i serveren. Og hvis jeg nå ser på installasjonen her, med hjelp av ls-kommandoen og har en lang sånn visning av alle forekomstene på den WP2-mappa, og kan godt gå direkte på WordPress og sånn, som da det egentlig ligger på, så ser vi det at det er root som har eierskapet på hele systemet her på WordPressen, og det ønsker vi ikke. Vi ønsker også å skifte til Apache-brukeren i serveren på serveren, som da styrer Apache-serveren på CentOS-maskinen. Så vi setter inn kommandoen CON, og så skriver vi minus R her for rekursiv innsetting av eierskapet på hele filstrukturen bak der, på den WP-mappa. Og så skriver vi her Apache, kolon Apache, som gir tilgang til Apache-bruket i Apache-gruppa til denne WP2-mappa med alle dens undermapper. Vi vil også da sette inn en chmod-kommando som da behandler alle filene rekursivt i den mappa med koden CC5, som gir Apache tilgang, lese- og skrivetilgang til alle filene i den mappa, som er da WP2. I tillegg så må vi gå inn på MySQL. Ja, hvis vi nå ser på hva som skjedde med mappen, så ser vi det at Apache har tatt over eierskapet, og så har vi fått riktige attributter på alle filene her for å få tilgang til alt det som vi skal ha tilgang til. Så den saken virker grei, og da går vi inn på MySQL. Jeg har en versjon, installasjon av MySQL her, som kan, hvor jeg kan gå inn uten brukernavn og passord direkte sånn. Det er egentlig å se en MariaDB-base jeg bruker da, men det er en dialekt av MySQL, så den er like grei å bruke. Den anbefales på CentOS. Så her creater jeg databasen WP2, som jeg bruker til dette eksempelet. Sånn. Og da skal vi se om det går an å fortsette installasjonen her
prøver igjen og tar inn passordet og prøver å gå inn. Og det kan jeg ikke, fordi jeg har feil base. VP2, passord. Og her står det OK tøffing, du klarte det så langt. Så jeg fikk faktisk til det, så kommer vi det. Og da kjører vi installasjonen. Og vi kaller bare nettstedet her VP2 testside. Oppretter en bruker også her på Verb Express, som er også et admin med passord 1122-3344. Den er veldig svak den, men vi bruker likevel bekreftet at vi bruker et svagt passord her. Bruker en e-postadresse. Og her er det også et valg for å ikke bruke søkemotor på denne nettsida. Det gjør jeg ikke fordi den er så uferdig, og den er bare til demonstrasjon, så jeg ønsker ikke å gjøre det. Jeg kan heller gå inn etterpå og sette den aktiv mot søkemotoren siden for å få den til å bli søkbar. Så nå installerer vi WordPress, og det tar bare et øyeblikk, og så har vi det inne der. Vi logger inn med den brukeren vi hadde opprettet, det var admin, passord 1122-3344. Og da er vi inne i kontrollpanelet på WordPress her. Og når vi ser her, her har vi menyen for kontrollpanelet som vi skal bruke etter hvert. Når vi klikker på denne hjemmesiden her, så står det her vis nettside, og så står det her hvordan det har blitt. Og det er ikke så veldig mye å skryte av dette her. Så vi ønsker å forandre dette her, så det blir bedre. Så da går vi på kontrollpanelet. Og så ser på innstillinger på permalinker. Så det vi ønsker å bruke nå, det er denne permalinka her, standard. For da virker det som det skal på denne serveren her. Da. Så vi lagrer det. Og det vi gjør nå, det er at vi går på utseende her på temaer. Og velge en annen mal, en designmal, enn det som var her. Vi kan tenke oss å velge den der, som ser ikke så verst ut. Så nå er den aktiv, så når vi går og ser på den nå, så ser det sånn ut. Men fortsatt er det lite innhold her, og vi får ikke til å utnytte mulighetene her så veldig godt ennå. Så vi må i hvert fall ha en meny her, som vi da skal legge inn. Og da er det sånn at i WordPress så er det to muligheter å legge inn artikler. Enten som en blogg på innleggsfunksjonen her, eller på sider her som er statiske, som er koblet mot menyer. Så vi går på det med sider først, for å bygge opp menystrukturer. Så vi kan velge enten å legge inn sider her, på legg til, eller vi kan gå på kontrollpanelet, og så er det også her, her er det muligheter for å legge inn sider og blogginnlegg. Så vi kan gå inn her nå da, og så legge til det en ny en der. Og da kan vi kalle for start, kanskje den første siden som vi legger inn nå. Og så kan vi si at her starter vi. Publiserer den. Vi går i to trinn for å bekrefte det. Vi kan legge inn til, som går på blogg. At vi ønsker å legge inn en bloggmeny og publisere den og bekrefte det. Og så kan vi kanskje legge inn en ny en til som går på om oss, og vi forteller her er vi og publisere den. Sånn. Så nå har vi fått inn noen sider ekstra, blogg om oss og start. Systemet, installasjonssystemet, la inn personvernerklæring og testside i tillegg, så da har vi fem sider her som er lagt inn.
Så nå går vi på utseende, på menyer, og her har vi foreløpig ingen menyer. Her er det der siden vi hadde lagt inn. Vi trykker på vis alle, så ser vi alt det som er lagt inn. Det er fem da, sider som er lagt inn. Men vi må ha en meny å legge det på, og det oppretter vi her borte. Vi tar et valg som var foreslått, og lager den menyen. Så nå kan vi tenke oss å klikke på vis alle, og så legge inn alle de her sidene da, på menyen. Det gjør vi at vi klikker på den legg til menyen her. Sånn, da ser vi at vi har det her. Nå er det mulig å regulere litt, og justere litt rekkefølgen da. Det med om oss kan vi kanskje tenke oss å ha til slutt. Vi kan dra ned sånn. Og start kan vi kanskje ha litt oppe. Og da har vi det sånn som vi ønsker kanskje da her. Og da kan vi da lagre den. Og så ser vi hva vi får her på nettsida. Og her ser vi at vi har fortsatt ingen meny. Fordi vi må i tillegg til å opprette menyen, så må vi koble den til sammen med malen her. Så det vi også må gjøre nemlig, det er å gå på bestemt plassering av den menyen. Det gjør vi her. Så nå er det sånn at den toppen inn i designmalen ikke har noe meny koblet til seg. Så vi må klikker på lista, og da har vi opp den der menyen som vi laget, som også heter toppmeny faktisk, det samme som den som står her da. Og vi lager det. Og hvis vi nå går og ser på nettstedet nå, så ser vi at vi har fått opp en meny. Det var flott. Så her er hjem. Det er start, samme som vi har i starten her da. Og så har vi start. Og så har vi blogg. Og så har vi testside som systemet eller installasjonen lager. Og så har vi om oss. Sånn. Så der har vi nå et utgangspunkt for noen ting i hvert fall. Så nå kan vi tenke oss å legge inn et blokkinnlegg. Så vi kan da gå på legg til og skrive et blokkinnlegg der. Innlegg. Og da skriver jeg bare her blogg. Blogginnlegg nummer 1. Og da bare skriver jeg øverst her, sånn som det, og så publiserer jeg den her. Så skal vi se om jeg får sett den her da. Hvis jeg går på nettsted og klikker på blogg, så ser jeg ingenting blogg. Ingenting blogginnlegg. Så hvis jeg nå går på hjem, så er faktisk bloggelinget kommet hit. Og ikke her. Ikke på bloggen. Ikke på test. Og ikke om oss. Den kom på hjem. Og hvordan henger det sammen? Jo, det har med det å gjøre at at en innstilling her på utseende tilpass på forsideinnstillinger, hvor det står at forsiden din viser dine siste innlegg, og det er akkurat det vi har sett. Så det stemmer det. Men det ønsker vi egentlig ikke. Vi ønsker at du skal ha en statisk side på forsiden vi. Og da ønsker vi også å velge startsida kanskje, sånn startsida, hjemmesida for hele bloggen. Mens da den innleggssida for bloggen, den skal være på blogg. Sånn, og da publiserer vi det, og så ser vi her hva som skjedde. Klikker bort, og så ser på vis nettsted. Og nå er det ingen blogg her lenger. Det er startsida. Og så har vi startsida en gang til her da. Så vi har fått to startsida. Og bloggen, den har fått blogginnleggene her. Så det stemte jo bra. Men vi har fått to sånne start- og hjemting her. Og det trenger vi ikke, vi trenger bare den ene. Så vi kan fjerne den der da. Det gjør vi ved at vi går på kontrollpanelet. Og på utseende meny. Og så fjerne den her starten her. Som vi ikke trenger lenger. Fjern.
Og så oppdaterer det. Vi går og ser på det. Og nå har vi altså hjemmesiden med sånn startinfo. Vi har bloggen. Og vi har testsiden og om oss. Og her kan vi da klikke på rediger. Men altså, det er jo ikke så veldig mye mulighet til å holde på å skrive her da, så vi ønsker oss en editor også, en redigeringsfunksjon. Og det kan vi få ved å gå på utvidelser og legge til ny. Da kommer det opp en sånn sak her, klassisk redigering, og den kan vi ta og installere den. Aktivere den, så. Og da kan vi her se hvordan det fungerer, for eksempel på Moss. Og da har vi fått en liten mer fiffig redigerbar editor her, sånn som det. Så da har vi kommet et stykke lenger sånn sett. Det som er saken med den bloggen, det er at vi kanskje ønsker en alternativ blogg for forskjellige tema. Vi ønsker også å ha et kategoribegrepp på blogginnleggene. Og det har vi ikke nå. Vi har alt samlet i en sånn sekk her. Så hvis jeg nå går tilbake på kontrollpanelet, på innlegg, så ser vi det at det er et meny for kategorier. Hvis jeg klikker på den, så kan vi her opprette ulike kategorier som vi kan sortere bloggeleggen på. Og det kan ha litt rande for seg. For vi kan opprette menyvalg for hver enkelt blogg. Så da kan vi opprette noen sånne kategorier da. Vi kan jo ta en for nyheter. Klikke på legg til ny kategori. Da kommer den her. Og så kan vi ha et for medlemmer. La oss si at det er en forenighet her i andre slag. Så da har vi da en blogg for dem, medlemmer. Og så har vi da kanskje også en blogg for styret som er i den foreningen. Som da legger inn ulike innspill og artikler som gjelder styrearbeidet. Sånn. Så da har vi tre forskjellige sånne kategorier her. Så når vi da går inn og redigerer innlegg, et nytt innlegg, så kan vi da skrive blogginnlegg nummer to, som gjelder styre. Og da har vi her nemlig en liste av kategoriene som er brukt, og vi klikker på at det skal ligge i den bloggen for styre. Så kan vi lagre den, publisere. Og så kan vi legge den igjen, og da kan vi skrive at medlemskontingent, det er en sånn blogginnlegg om medlemskontingent, betal nå. Og så kan vi legge ned et kategoribegrep på den, på medlemmer, og så publisere det. Sånn, og da kan vi se hvordan det fungerer på nettstedet. Så her har vi det. Bloggen viser medlemskontingent og blogginnlegg 2 som styret sier at det her var ment at bare styret skal se da, og her er bare medlemmer skal se. Så når vi da logger oss ut, så vil det fortsatt kunne vises hvis vi nå logger oss ut her. Og går på nettstedet, så vil jo den bloggen være åpen for alle og enhver, som egentlig var tenkt å være litt intern da. Og det var litt teit, så vi må legge inn funksjoner som regulerer litt tilgangen her. Vi har ikke muligheten faktisk til å logge oss på en gang her ennå, så vi må jukse litt ved å gå på bakveien, og gå inn på VP Admin på baksiden her, og gå inn på Admin,
og er tilbake igjen til kontrollpanelet. Så vi, det er en del plug-in vi må ha inn her nå, eller sånne utvidelser. Vi kan jo begynne med å legge inn en login-funksjon i hvert fall. Login, søker på det. Da kommer den her, tilpass min innlogging, og den synes jeg virker grei. Så vi installerer den. Aktiverer den. Og da kommer det opp en ny menyvalg her på kontrollpanelet, og den går vi på. Og her har vi sånne forskjellige funksjoner, og den kan vi gå og sette inn på norske tekster på etter hvert her. Men vi lar den bare være som forløpig, for vi ønsker heller å gå inn på meny, på utseende meny, og legge det inn på menyen her. Så her ned, så har det kommet inn noe valg. Og da kan vi faktisk legge inn alle de her på menyen. Og da vises det faktisk en norsk tekst også her. Og aksjon på det å logge seg inn. Ja, vi kan bare la det være sånn. Så skal vi se hvordan det fungerer. Vi lagrer menyen. Og så tar vi og klikker på nettstedet. Og da ser vi at det bare er logg ut som kommer opp. For vi er allerede logget inn. Så hvis vi nå klikker på logg ut, så får vi opp logg inn i stedet. Eller registrer da, hvor vi kan da registrere nytt ny bruker. Så hvis vi nå klikker på logg inn og går inn igjen som admin da, så skriver vi her passordet for admin. Og inn igjen. Så vi må gjøre noe grep med hensyn på den synligheten av den bloggen. Det vi gjør da, det er at vi legger inn et nytt menyvalg her. På menyen. For akkurat den andre bloggen da, som vi har nemlig for medlemmer. Og så hvis vi nå går inn på utseende meny og får opp det menyen vårt nå, så kan vi nemlig på kategorier her legge inn egen menyvalg for medlemmer som blir lagt inn her da. Og den kan vi dra opp så at den er i samme linje som styret her. Jeg kan legge den over styret kanskje, så den liksom har litt mer allmenn interesse. Så hvis jeg nå klikker på den her nå, så er det sånn at det ikke er everyone som har tilgang på den. Det er den som er logget inn. Og det er nok. Ikke noe kryssing av styret her nå, for at det har vi her. Så den her har akkurat det samme som vi så i sted, men ikke noe avkrysning for akkurat det med styret, for da har vi kommet like langt, så alle som ikke er med styret kan da gå inn der. Styret kan også gå inn da, på den der bloggen. Så nå har vi fått flyttet bloggen over dit, og det er jo et første skritt da. Men altså, det som er problemet fortsatt er at menyvalget vårt er sånn at vi ser den bloggen her også. I tillegg til at vi har fått, ja, vi må nesten ja, den er kommet opp hit nå, det er medlemsbloggen. Så den som har kategori medlemskontingent, den kommer her, ja. Så vi må nesten ta bort alle blogginnleggene her da, i menyvalget. Så det vi gjør da, er at vi gjør om den blogg-menyvalget her til en sånn fast side på
på kontrollpanelet, og da går vi inn på utseende til pass og forhåndsinnstilling, og så tar vi bort bloggen på innstilling av innleggssiden for blogginnlegg og velger den her sånn, så da blir den nemlig ikke noe kobling, og publiserer den. Så nå får vi det slik at tar bort den sånn, og så går vi på nettsiden og ser. Da blir det nemlig sånn da, at klikker på den og får det opp, at bloggen bare har informasjonssiden om blogging, som vi kan da gi, men den har undermapper for medlemmer, og det kommer opp der. Og admin er jo medlem her. Og så vil de andre siden bli som før. Hvis jeg logger ut nå, og så lar den Ole komme inn, han som er med i styret. Så vil han se begge bloggene. Bloggen blir da bare en informasjonsside, fast. Og så vil medlemsbloggen bli der. Og så vil styrebloggen bli der. Og hvis jeg logger det ut, så vil ingen sende blogg her. Og det ønsker vi å ha sånn da. Så da har vi fått kontroll med det. Så nå er vi ganske happy med hvordan det her er blitt. Ja. Her blir det hengende litt etter blogginnlegget da, når vi logger ut. Fordi det er ikke satt opp hva som skjer etter at du logger ut. Det kan være mer gunstig at du går hjem til hjemmesiden. Så hvis du nå går inn, nå er vi inn på, vi må gå og si inn på admin igjen. Hvis vi går inn på admin da, og så ser litt på hva som skjer her på innlogginga. Ja, det står vel ikke her, det står vel på menyvalget der. Så her på login, så kan det stå at vi skal på en bestemt side når vi logger inn, og det kan være alt annet enn gjeldende side, for da vil det stå ned igjen rest, og som du så i sted på blogget, som ikke skal vises da når du logger ut. Og likens på når du logger ut, så at den kan gå og stille inn at den skal på hjemmesiden når den da logger ut da. Og når det gjelder registrer, så er det ikke noe sånn innstilling for det da. Den har jo det menyen som, eller skjermbildet som brukes til registreringen. Sånn, og da hvis vi lagrer den her, så unngår vi at vi ser resten av bloggen da vi logger ut. I tillegg så kan vi kanskje legge inn et menyvalg på brukere som ikke er logget inn, eller nye brukere vi ønsker å ha kontakt med. Så hvis vi nå oppretter en side for nye brukere, som vi kan kalle for Bli medlem. Vi ønsker deg velkommen som ny medlem, og så videre, så videre. Det ble en liten mellomstak som manglet, sånn. Så kan vi legge inn det, lagre det på hjemmesiden. Og så går vi på visning på meny, og så legger menyvalg for det. Sider. Her er den, vet du. Legg til meny. Og den kan vi da legge til litt opp i systemet, kanskje lett etter hjem. Sånn som det. Og da kan vi gå inn her og så si at det skal alle se som ikke logger på. Out users. Logout users. Så når vi lagrer det her,
Det gjør vi her da. Så har vi fått en et meny når admin logger inn, hvor det her ikke vises, men så snart man logger ut, så kommer den opp. Den her siden blir medlem. Vi ønsker velkommen som medlem. Og det forsvinner igjen så snart man har logget seg inn da.